Nei, vi kommer inn her til deg, og så spør vi om hjelp. Og så sier du egentlig bare ja, før vi har egentlig forklart hele konseptet. Men du synes det er litt gøy, du? Ja, jeg synes det er gøy. Vi pleier å være med på litt sånne stunt. Hvis det er noe som har det, så er vi ofte med, så lenge de har base her i vår region spesielt. Og dette her prosjektet her er jo spennende, og som jeg forstår har tatt litt av. Og artig at man tør å være synlig. Det er jo det vi prøver selv med merkevarebygging og alt dette her. Sånn at, og det setter Nordhordland og regionen vår litt mer på kartet. Og vi trenger noen litt ildsjeler, og vi trenger noen som tør å utfordre litt på akkurat den biten. Skuta har fått navn og prosjektlogo påført i ferske farger. Her har Ida og Evy gjort en god jobb, og enda et bidrag er på plass. Blink 3 fra Alvær er klar for langtur. Får du øye på båten og skipperen langs ruta, så blir den alltid glad om du vinker, eller kjører i følge et stykke. Når jeg bare hørte sånn, før jeg visste noe om det, det er litt sånn, hvor sikkert er det, sant? Og så snakket vi litt om det, men så sier man, det må jo være noe form for sikkerhet rundt dette her. Han har jo familieunger, han legger ikke av gårde på ren galskap. Sant? Og da tror jeg, sånn som jeg opplever det, hvis folk får den samme første tanken som meg, så tror jeg det er viktig å få fram at sikkerheten er ivaretatt. Nå vil jeg vise dere noe av utstyret som jeg skal ha med meg i båten på langtur. Vi begynner her. Litt leketøy, vannkikkert, putesett til hele båten. Flere forskjellige redningsdrakter. En som blant annet er spesielt godt egnet for arbeid mens man er ute på havet. Og en ren sikkerhets- og redningsdrakt som vi tar på oss på utsatte strekk som vi skal forsere. Tauverk, fendere, hjelpemidler, en del verktøy, standardverktøy, så vi kan utføre reparasjoner underveis hvis det skulle oppstå noe. En del sikkerhetsutstyr her. Dette her er livlinen hvis det skulle skje noe underveis. Båten går rundt, eller at vi kommer ute i skikkelig dårlig vær. Nå tar vi denne her. Da går signalet til satellitt og ut til hovedredningssentralen og hjelpeapparatet ute langs kysten. Veldig viktig. Livline rent kommunikasjonsmessig til hjelpeapparatet og beredskapsapparatet langs kysten. Vi har i tillegg pyroteknisk, det er nødbluss. I tillegg så har vi nødrakett. Vi har håndholdt VHF, den er vanntett. Og den er enkel å ha med seg. Det er med distress-signal. Hvis uhellet skulle være ute, så vil jeg feste på en drakt, så den vil være med meg hele tiden. Hvis det skulle falle uti, så er denne her god å ha. Det er et tastetrykk, og så går alarmen. Ja, andre hjelpemidler her. Livline, eller en kasteline, hvis jeg trenger å få noen faller uti, så er denne her grei å ha. Vi har tar våre forhåndsregler i disse tidene her også. Korona er
Vi midt I en pandemi, så vi forsiktige med hvordan vi ferdes. Og hvis vi treffer folk, så skal vi ta forhåndsregler. Jeg skal overnatte ombord I båten noen netter. Jeg har kjøpt en god sovepose til formålet. Den skal ha en komforttemperatur på 18 grader, men den tåler mer. Så jeg godt rustet der. Bekledning viktig. Ull av villsau. Det sier eksperten bra. Jeg har testet det selv også. Det utrolig godt materiale. Det naturlig, og det holder temperaturen enten man blir våt eller på tørre dager også, så isolerer den helt unikt. Så det en veldig viktig personlig utrustning og, I forhold til både sikkerhet og komfort underveis på turen. Varmesåler, vi får se om vi får brukt for det. Jeg har noen gode sko som jeg skal bruke. Ordentlig Gore-Tex som kjellag utenpå ulla. Så dette her litt av bekledningen, men vi har også flere lag med ull og sånne ting, så vi kan justere litt underveis. Her jo en del av bekledningen. Gore-Tex. Dette her ekstra slitestyrke på utsatte deler av plaggene. Så det en del av sikkerhetsutstyr også. Vi har tenkt å fiske underveis. For de som interessert I det, kan det være spennende å følge med. Vi har I tillegg til dette her havfiskestang. Så vi skal prøve oss litt på det. Satser på at vi ikke får svart hav. Litt nødproviant skal vi også ha med oss. Og det kan være greit å ha hvis vi blir sulten. En termos med varmt vann, kombinert med disse her, så har en god næringsverdi. Det kjekt å ha med hvis vi ligger på været, eller hvis vi ikke I nærheten av andre forsyninger. Så har vi en sikkerhetsbuffer på det. Her har vi jo en, ikke en gjenstand, men en viktige støttespillere med her. Ørjan kommer jo inn her I dag og mener selvfølgelig at vi skal ha med oss ordentlig utstyr på turen. Det vel så spennende for deg, men også like spennende for de som hjemme. Ja. Så at de kan følge med på hvor du og at alt bra, det viktig. Så Smart på One et overvåkning til båt som skal være med på hele ferden. Ja. Så både I ånd og utstyr skal vi være med. Ja. Tusen takk for det bidraget der, og det gjør at dere også der hjemme kan følge med situasjonen I båten, både I forhold til batteritilstand. Kan du si noe mer, bare sånn? Ja, altså for de hjemme så kan de følge deg live hvor du De kan se selvfølgelig at båten har det bra ellers, men det viktigste for de jo å se hvor du på kysten. Og posisjonen til posisjonen, ja. Temperaturen da, kan vi si noe om den? Temperaturen kan du se, batteri kan du se, vi kan også se en del andre ting som vi skal oppvise underveis, men vel så viktigst, eller viktigste jo da at de kan se hvor at du kommer frem til målet din og at du har det bra. Ja. Så. Hva synes du om prosjektet så langt? Du har vært der I dag. Du spørre meg når jeg treffer deg I Bodø. Vi fremme, ja. Sånn I hovedsak vil den bli seende sånn ut, da, bare med kalesjen oppe og komplett utesatt. Så hva utstyr det du har I båten som man bare må ha på en sånn ferd som dette? I og med at vi I 2021, så har vi muligheten til å installere en god del elektronikk som hjelper oss både I forhold til navigasjon, overvåkning, ikke bare når vi I båten, men når vi hjemme eller vekke fra båten. Men det også sånn som belysning har vi gjort en del. Det var jo ikke navigasjonslys eller lanterner på båten. Det installert nå, og vi har jo ikke planlagt nattseilas. Men det igjen sikkerhetsforanstaltningen. Hvis de ligger en plass, ikke kommer oss fra
og vi må forflytte oss. Så Ja. derfor så, en sånn langtur som dette, er det en viktig installasjon å få på plass. Så Disse putene er ikke standard i denne båten? nei, det er det ikke. Vi har fått hjelp av en Håvard Stennes i aktiv montering i Ørsta, faktisk. I Ørsta? Ja. Men det ble jo levert på veldig kort tid. Han brukte en halv dag på å sy putene når han hadde hørt om prosjektet. Ja. Og sendte det ned med en sånn skreddersydd stafett-transportløsning. Da. Det var flere som... Så det fikk vi produsert og levert på godt under et døgn. Ikke det spesielt? Det er fantastisk. Det blir kjekt nå om noen dager, så skal vi jo testkjøre maskinene, instrumentene og båten med den nye vektfordelingen som er kommet etter vi har fått installert ny drivstofftank som er skreddersydd. En ekstra motor på siden her. Instrumentet her, så det er en del ekstra kilo. Bare noen få dager til avgang. Gleder meg. Jeg har vel ikke gledet meg til noe så mye på mange år. Endelig. Barskeste kyst i liten båt er produsert av Digital Creations, og vi takker alle støttespillere til prosjektet. Du kan følge turen på Facebook og YouTube. Vi blir veldig glad om du liker Facebook-sida og abonnerer på YouTube-kanalen vår.